Jeg fortalte dere også I sted at innvandrerjenter de kan bare sy på en ny jomfruhinne. Altså I Norge da, så har dette kostet 11 000 kroner. Nå det ikke noe særlig å tjene på det. Så derfor har Volvat medisinske senter nå sluttet med det. I stedet så har de begynt å sy sammen nygifte og mørbankede pakistanske jenter. Jahn Teigen, han har skrevet en sang om jomfruhinner. Min største kjærlighet ga jeg bort til deg. Det fantes bare én av den I meg. Og Alf Prøysen. Prøysen han har skrevet en sang om det å sy på jomfruhinner. Du skal få en dag I morgen som rein og ubrukt står med blanke ark og fargestifter til. Og da kan du rette opp alt. Alle feil ifra I går. Og da får du det så godt I morgen kveld. Alla. Mannfolk så opptatt av at det skal være en jomfru. Så jeg tror mange menn har en romantisk forestilling om at den første, den glemmer han nok aldri. Altså på vegne av mine veninner og meg selv skal jeg hilse dere og si den første det bare å glemme.